من البطاليون. Här är sergeantbeviset. I löpet av de tre nästa veckan kom doktor Lär och hat mig. Är full av skit, men är fel. Vad jag gör i ett forskjell på Oslo for kring folk av Pakisa. Här är jag lika värdelösa. Du, hvor kommer du ifrån? Oslo. Det är bara två ting som kommer från Oslo. Det är VIF-patrioter och rumpisa. Och du ser inte akkurat ut nå VIF-patriot, gör du det? Så du finner mig komisk, du? Du kanske som bitte liten stand-up-komiker, du? Jag advar deg. Hvis du så mye som prøv deg på noen urban humor i min leir, så skal jeg bedre ta meg og ta deg svinhardt, der sola aldri slepte. Er det forstått? Ja. Er det forstått, Dordia? Ja. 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 Fette gris. Nå skal dere få utlevert Trønder-uniform. Nå skal dere få utlevert Trønder-uniformen, og den består av sorte mokasiner med duska, hvite tennissokker med sorte grønne striper, slitt dongeri med høyvannslegg, vinrød skjorte, og sist men ikke minst, kronen på verket er en sort skinnvest med bernesflekker her og her. Du, pronto. Neste. Bra! Så skal vi lære oss å sette sammen den Trønders viktigste våpen, nemlig HB-tren. Videre så skal vi fortsette treninga på presisjonsrunk. Og til slutt så skal vi lære oss hvordan vi skal klare å lure småripsene inn i baksetet på en Opel Manta. Tre av! Neste! Følger det med hvitløksbrød til den skampen, eller? Åh, der gikk du rett i fella, ja. Det är bara en ting en äkta trønder beställt på gatukökken och det är biffsnoddur. Ja, det är riktigt ja. Men du din fisefina västkantrumpis. Ge mig 100 pushups och 10 låta DDE. Pronto. Det går lika nu. En rumpa med RBK Juventus 3 april 95. Drock nummer 1, 6 och 9. Ola By Riise. Bent Skammelsrud, Karl Petter Løken og drakk nummer 10. Det var da Leffa fra Oslo gjorde den store tabben. Jon Karev! Jon Karev. 200.000 push-ups! Down on your knees, pussy boy! Ok, late skitsekka! Nå skal dere virkelig få kjørt dere. For nå kommer helvetesuka. Heia, kom igjen! Heia, heia, heia! Fortere nå! Fortere nå, din skitsekk, støgge jævel! Ingen vil ha deg! Alle hater! Nå skal du kose deg med korsk! Og håper du setter den i vrangstrupen! Hva er det du driver med? Du skal ikke stå og lese, du skal stå og henge! Hæ? Avisa er før rumpisa, er det forstått? Ja. Senere. Enig med deg nå, Tim. En ekte trønde gir seg aldri. Du skal herdes. 48 timer. Du har 2 timer igjen. 2 timer. Inn med deg nå. Inn med deg. Din rumpis. 48 timer minimum. Ok, skitsakka. Oppstilling. I dag skal dere få møte generalen. Pass godt på generalen deres. Og gi den et jentenavn. For det er den eneste dåsen dere kommer til å få stukke nesa i de nærmeste ukene. Det her er min snusboks. Det finnes mange snusbokser, men det her er min. Stolte, sterke og andektige stod vi klare til å motta våre utmerkelser for fullendt rekruttutdannelse i Trønders levesett. Gjenta etter meg. Jeg sverger. Jeg sverger. På min onkels blå metallic manta. På min onkels blå metallic manta. At
jeg skal verne om den hellige Trønders kulturarv. At jeg skal verne om den hellige Trønders kulturarv. Og bringe den ut til hele det norske folk. Og bringe den ut til hele det norske folk. Så help me. Så help me. Tore Strømøy. Tore Strømøy. Hedersutmerkelse.